The floor is yours, Per. Og nå har du alle de her teknologiske virkemidlene som du trenger for å komme deg I mål. Takk skal du ha. Mange takk. Mange takk. Jeg tenker på teknologiske virkemidler. Hva det nå? Altså, dere heter jo Nasjonal kompetansetjeneste for barn og unge med funksjonsnedsettelse. Har dere begynt med tallgjenkjenningssystem? Har dere? Men du har hørt om det. Du vet hva det Vet alle, har dere hørt om tallgjenkjenningssystem? Det var litt nytt for meg, men altså, ikke sant? Før legen eller sykepleieren eller noen dikterte, og så var det en sekretær som satt med propper I ørene og skrev inn på papir eller på skjerm, sant? Men nå tallgjenkjenningssystem, da det en datamaskin som tar ordene fra munnen, pang, rett inn på skjermen. Og de blitt veldig presise. Og Oslo Universitetssykehus, de bruker det nå. Og sist jeg var til kontroll på thorax-kirurgisk avdeling, så kirurgen min, han kom da rett fra lunsj, som han hadde spist sammen med en kollega på kvinneklinikken. Og denne legen fra kvinneklinikken hadde kommet til lunsj rød I toppen, ganske ut av seg, fordi han hadde lest korrektur på et journalnotat han hadde diktert dagen før. Og der sto det altså, etter samleie med legen, det verre. Det verre, hør. Etter samleie med legen har pasienten bestemt seg for å fjerne livmoren. Det ikke mye medfølelse I denne forsamlingen. Nå, dere... Jeg og flokken, en helsedans. Og hvordan skal det gå? For jeg kan hverken synge eller danse. Og siden du var inne om røst, altså sist jeg, har dere hørt om den diagnosen, hadde jeg nær sagt, som heter amusi? Nei, tror dere tuller, eller? Afasi, vet dere. Feil inn I hodet, der vårt språk bor, talen. Men det sant, altså amusi. Og da det enten et hull, eller I alle fall veldig få hjerneceller, der inne hvor musikken bor, dansen, rytmen, melodien. Og det ikke sant, dere kjenner noen, alle. Kanskje noen kjenner seg selv også. Og jeg har amusi. Jeg har det som heter amusia totalis. Det sant, det sant. Men så var jeg på Værøy. For ikke så lenge siden, 2-3-4 år siden, så var jeg på Værøy. Skulle være folkemøte om kvelden, lørdag, om helse I lokalsamfunnet. Kom ut fredag. Og da, hver fredag, så hadde de sending I Radio Værøy, nær radioen. Det veldig koselig, hver fredag. Og de har radiobingo. Du kan vinne en kveite. Og så har de en gjest, og denne fredagen var jeg gjest. Og det var hyggelig, vi snakket om gamle dager da jeg var lege der og sånn. Men så på slutten så tok den frekke jævelen, en ung fyr, radioverten, så tok han et ark, og så sa han, Fugli, her Værøysangen. Søng. Og åpen mikrofon. Og dere vet Værøy røst, altså det jo fiskere der bak. Du kan ikke være potteplante der ute. Du må late som du litt tøff. Så jeg sang, gjennomførte, vet at det hørtes ut som en syk skarv. Men
dagen etterpå på dette folkemøtet. Så kom det en ung fisker bort, og så slo han meg på skulderen, og så sa han: Fugli, jeg hørte deg nå på radioen i går, og du sang så naturlig. Er ikke det snilt? Er ikke det et symbol på hvordan vi bør behandle hverandre? Nå, jeg og flokken, og dere ser på tavlen og på den huskelappen dere har fått. Og dere trenger ikke være nervøse, for dere skal ikke bli hørt. Men det er jo, det er helsens ligning. Og alle vet, alle, hver eneste en unionsscene, jeg og alle dere, vi vet inni oss av eget liv. Vi har fasiten inni oss på en måte. Vi vet at helsens ligning stemmer når den sier at helse og sykdom er et produkt av kropp ganger ånd ganger flokk. Helsens ligning, mine venner, sier at ja takk, vi er kropp. Greit nok. Og selvfølgelig, vi vet at helse og sykdom og funksjonsevne henger sammen med det som skjer i cellene våre. I mitokondriene, i nyrene, i lungene, i knoklene. Vi vet det. Men så vet hver eneste en at jeg er mer enn kropp. Ja takk, kropp. Men inni disse kroppene våre bor det gudestoffet som gjør oss til mennesker på jorda. Ikke vet jeg hva vi kan kalle det ånd. Vi kan kalle det sjel. Vi kan kalle det psyke hvis dere vil være kjedelige. Men ikke sant, altså, inni disse kroppene er på en måte først og fremst en konteiner. En beholder. Det er inni der dette grunnstoffet som gjør oss til mennesker. Og hvordan vi har det der, altså i ånden eller sjelen, det bestemmer jo helsen og livskvaliteten vår like mye som disse molekylene og cellene vi er så opptatt av. Stolthet eller skam. Mot eller avmakt. Trygghet eller frykt. Ikke sant? Dette påvirker jo livet vår og helsa vår like mye som cellene og kroppen. Og så F i andre, flokk i andre. For å få fram at det nytter ikke å tenke helse, livskvalitet med mennesket som et ettall. Med mennesket i isolat. Nei, nei, nei. Fordi livet, mennesket, helsen blir fellesskapt. Tankeeksperiment, litt skummelt. Og jeg vet jo at det ikke går an, men det er bare et tankeeksperiment. Tenk deg, du blir født. Du kommer til planeten Tellus. Du er ene alene. Her er ingen andre. Nei. Ingen fugler, ingen blomster, ingen trær, ingen mennesker. Du kommer til jorden. Det er bare du her. Og tankeeksperiment. Hvem ble du da? Ikke den som sitter her nå. Nei. En amøbe eller en underlig skapning, ikke vet jeg, men ikke sant, altså, det tankeeksperimentet, det beviser brutalt at vi blir fellesskapt. Vi blir den vi er til enhver tid som en følge av hvordan vi har det med hverandre.
hvordan vi danser, om dere vil, med flokkene våre, de store og små, familieflokken, barnehageflokken, viktig flokk, og skoleflokken, arbeidsflokken, venneflokken, frivillig forening, flokken, samfunnet er en flokk, derfor flokk i andre. Når barnehageflokken, fordi i går, fint vær i Oslo også, og jeg gikk opp i går formiddag for å forberede meg litt, kledde meg godt, men det var blå himmel, og jeg gikk opp, for jeg bor på Grønland, så jeg gikk opp til Botanisk hage, som jeg liker ved. Og det var til og med sånn at jeg kunne sitte litt på en benk og merke solen, og hadde med papir og blyant. Nå opp mot Svelskattel Botanisk hage, og da kom mot meg, det er derfor jeg kommer på det, en barnehage. Og det minnet meg på, det var ikke i går da, men en gang i fjor så gikk, for jeg gjør ofte det, hvis det er fint vær, gå opp i Botanisk hage. Og i fjor så skjedde akkurat det samme, opp mot Svelskattel, så kom en barnehagegjeng på fortauet mot meg. De hadde hatt piknikk med kakao og kom gående. Og så liker jeg å tulle litt med barn, sånn at jeg gjorde sånn. På dette smale fortauet så sa jeg, det er stengt. Og de voksne skjønte at her var en spøkefugl, og det var greit. Men ungene i den første vognen, for de kom nemlig i tre sånne, som de har begynt med i Oslo, de har sånne lange, smale kjerrer som de laster ungene opp i. Så sitter det liksom fire unger på hver side sånn. Det kom tre sånne kjerrer etter hverandre. Nå er det stengt. Og ungene i den første vognen så litt, de var litt nysgjerrige, men de så litt redde ut også. Så jeg har sikkert sett litt farlig ut. Så sa jeg, det er stengt. Det koster penger å komme forbi. Det pleier å gå greit, for da legger de liksom en lekepenge i hånden, og så får de komme forbi. Så har både gamle og barn hatt litt spøk og spenning. Men nei, jeg har sett sur og gammel og farlig ut. Det er stengt, det koster penger å komme forbi. Så begynte en jente i den første vognen å hyle. Og det er smittsomt. Og dere, det gikk 4-5 sekunder, så hylte alle. I alle tre vognene som hylekor opp mot himmelen. Og hva gjør du da? Jeg stakk. Nei, men altså, det er ikke tid og sted for forhandlinger. Hei. Så dette, jeg ble retraumatisert i går. Nå flokk i andre. Det kunne godt stått. I stedet for flokk i andre, så kunne det stått P i andre. P for politikk. Fordi det er også noe vi aldri må glemme, mine venner, at når vi skal prøve å bygge hverandres helse, prøve å bygge gode liv, ja, da er det to adressater. Den ene er meg. Det enkelte menneske skal ha ansvar, ta ansvar så godt hun eller han kan, for å ta vare på kropp, ta vare på sjel, brukbar livsstil, bygge helsekilder i eget liv. Men så må vi ikke, som vi har en slags tendens til, la mennesket være alene om dette prosjektet. Fordi vi er ikke ett tall, har tankeeksperimenten nettopp vist. Vi blir fellesskapt, og derfor kommer politikk inn i helsens ligning. Politikk, hvordan vi fordeler levekår og helsebetingelser i samfunnet. Det avgjør Stortinget og kommunestyret, det avgjør vi når vi velger representanter annet hvert år. Politikk i andre. Og for å gi et eksempel, fordi det var veldig vakkert og lærerikt, men trist også. Fordi i Benedikt Ingstad, som er medisinsk antropolog, og jeg, i noen år, så gjorde vi
en forskning i Kalahari-ørkenen i Botswana, blant de såkalte buskmennene. Nå kalles de sandfolket, og som et naturfolk som har levd i Kalahari-ørkenen i 30 000 år. Mennene jegere, kvinnene sankere. Og vi fartet rundt der med tolk og satt under et skyggetre i Kalahari-ørkenen og intervjuet 56 sandfolk. God helse, hva er det for deg? Og 55, uten å nøle øyeblikkelig, så svarer de: «Come on! Høyt!» Hva svarer de? Hæ? Hva sa du? Hæ? Nei. Godt, godt forslag, men nei. Nei. Ja. Ja. Vi er i Kalahari-ørkenen. 55, de tenker seg ikke, så de sier regn. Fordi med regn følger mat. Dyr til jegerne, urter, nøtter, røtter. Til kvinnene, sankerne. Men så er det en ung mann. Han er 21 år. Sandmann, god helse for deg, så sier han sko. Uten å nøle han nok. Sko. Går til fullt svar. Og når vi snakker mer med ham, så blir det klart at han mener ikke sko sånn, i konkret betydning. Beskyttelse for føttene, nei. Og for å forstå hans svar, så må dere vite at siste 20, 30, 40, 50 årene, så har sandfolket med ulike grader av tvang blitt fratatt råderett over landet sitt. De er litt som indianerne i Amerika i gamle dager, plassert i reservater. Og der lever de i en veldig avmektig, fattig tilstand. Sko, sier han. Og når vi snakker med ham, så skjønner vi at han er smart. Han er gløgg. Han har lagt merke til. Han har forstått. Han har sett. At hvis du har sko i Kalahari, så har du mer. Det er derfor han ønsker seg sko. Fordi han har lagt merke til, hvis du har sko i Kalahari, de med sko, de har gått på skole. Det har ikke han. Aldri. Folk med sko, har han observert, de har arbeid og inntekt. Det har ikke han. Vil aldri få. Og kanskje aller viktigst har han forstått at folk med sko i Kalahari, de blir sett på med respekt. Det blir ikke han. Det er derfor han ønsker seg sko. Dere hører, for han er sko på en måte blitt et symbol på at livets, helsens grunnmur er på plass. Utdanning, arbeid, verdighet. Derfor vil han ha sko. Så drar vi hjem, Benedikt Ingstad og jeg, til Norge. For før vi gjorde dette i Kalahari, så har vi gjort en lignende studie her, som vi kaller helse på norsk. Og hvor vi fartet rundt til 80 mennesker i Norges land. Unge, gamle, friske, syke, byland, nordsjø. Alt i hjem, inn i stuen. For å få tak i hva folk, ikke legeforeningen eller læreboken, men hva legger folk på en onsdag i begrepet god helse? Hva bygger helse? Hva river helse? Tar intervjuer på lydbånd 1, 2, 3, 4 timer. Alt skrevet ut, lagt inn i datamaskin. Helse på norsk-programmet. Millioner av ord, ikke sant? Så når vi kom hjem, han forfulgte oss på en måte, denne mannen fra Kalahari. Så når vi kom hjem, så gikk vi for nysgjerrighetens skyld inn i helse på norsk datamateriale, og så søkte vi på ordet sko. Null treff. Nei. Ingen i Norge nå som forbinder god helse med sko. Nei. Men så tankeeksperiment igjen. Tenk dere,
100-150 år tilbake, der hvor bestemor og bestefar ble født. Eller oldemor eller noe. 100-150 år tilbake på et sted dere kjenner. Jeg tenker på Værøyrøst, eller på østsiden av Akerselva hvor jeg bor nå, eller på Sangerfjorden i Finnmark. Tenk dere tilbake, et sted dere kjenner 150 år siden. Per og Benedikte vandrer rundt og banker på døren og spør god helse, hva er det for deg? Ja, takk. Vi kunne saktens fått svaret sko. Fordi det var mange barbeinte og fattige. Ikke sant? Så vi må ikke glemme det i dette bortskjemte landet. At flertallet for 100-150 år siden på Værøy Røst langs på Sangerfjorden, Oslo, flertallet levde i armod. De lignet på denne sandmannen som ønsket seg sko. De hadde ikke mulighet for utdanning etter evne og anlegg. De hadde ikke mulighet for arbeid med meninger, trygg inntekt. Men så kom det noen farlige folk, ville folk, de første måtte i fengsel. Så kom det noen, Markus Trane, Hans Nilsen Hauge før det, Martin Trane, Leinar Gerhardsen og kompani. Det kom noen som sa vi vil et annet samfunn. Et samfunn, hadde jeg sagt, hvor alle har sko i symbolsk forstand. Og så har vi fått det til. Hipp hurra. Altså, vi har skapt et helsesamfunn, mine venner. Vi er ikke ferdige. Og her er utilstrekkeligheter. Men vi må ikke glemme, altså, vi må være stolte over at vi gjennom 100 år, valg for valg, lov for lov, skatt for skatt, så har vi bygget, nærmet oss et likeverd samfunn. Nam, nam, nam. Men vi må passe på det. Kan gå i stykker. Derfor politikk i andre inn i helsens ligning. Bruker dere huskelapp? Ja, jeg, men altså det er litt alvorlig, tror jeg, for her er en huskelapp hvor det står: pass på at de må få le. Det er dere da. I parentes, ikke bli for alvorlig. Siden vi var på Værøy Røst, kan jeg fortelle. Fordi altså, på Værøy Røst så gjorde jo jeg et forskningsarbeid. Så, hvor jeg blant annet kartla yrkesskader og yrkessykdommer blant fiskerne. Og i årene etterpå så fartet de mye rundt i fiskerlag, lokale fiskerlag, og drev med helseopplysning til fiskerne om hvordan de kunne holde seg friske og unngå slitasjesykdommer og livsstilssykdommer. Og flere år, og til slutt så ble jeg forbannet og ga opp fordi de hørte ikke på meg. Ikke et ord. Og så begynte jeg i stedet for å reise rundt i fiskerkvinnelagene. Og det var en helt annen dans. For de var på laget, liksom. Og så var jeg på mange møter i fiskerkvinnelag langs kysten. Og så var det en gang, jeg tror det var i Lofoten i Svolvær, årsmøte i Nordland fiskerkvinnelag. Og jeg holdt foredrag om fiskernes helse, og vi hisset hverandre opp. Jeg og fiskerkvinner over disse umulige mennene, som ikke ville begynne et nytt og bedre liv. Og så gikk der en fiskerkvinne på talerstolen, og så sa hun: ja, han Per Fugli har helt rett. Vi har bare én ting å gjøre, og det er å gå til sengestreik. Stor applaus, stor opphisselse og stemning i salen. Og så reiste en veldig vakker, svarthåret fiskerkvinne seg, og så sa han: ja, sengestreik. Og så kan han Per Fugli reise rundt og yte streikebidrag. Ja.
Det var i en stolt fortid. Ja. Nei, tilbake til alvor. Dere, jeg skal legge frem for dere i håp om at det kan være til nytte. Fordi jeg har hatt kreft nå i 7 år som har kommet og gått. Først i tykktarm og så med spredninger hvert år til lungene. Med 5 kreftoperasjoner og cellegiftregime. Og i den tida, altså herregud, jeg skulle gjerne vært uten. Men når først galt skjer, jeg tror mange av dere og de dere arbeider med vil kjenne seg igjen, så er det noen plusser i regnskapet også. Og et av plussene, altså, det kom en bok, og den ble oversatt til norsk også. Hun het Bronnie Ware, australsk sykepleier, som hadde arbeidet i 20 år som sykepleier for mennesker som ville dø hjemme. Og da kom hun naturlig i samtale med de som snart skulle dø, om det døende ofte blir opptatt av, et slags livets regnskap. En siste selvangivelse. Seier og nederlag. Og så skrev Bronnie Ware en bok som heter 5 Top Regrets of the Dying. De 5 tingene de døende angrer mest på. Og den kom på norsk også for 3-4-5 år siden. Nå, jeg leste den boken og ble på en måte inspirert av den. Altså, jeg fikk ikke så lyst til å bruke den siste tid på å lete efter det jeg angrer på. Men litt tvert imot, så fikk jeg en nysgjerrighet takt være Bronnie Ware på the bright sides of life. Ikke for å leke hver glad-leken og si ja og hippura-leken, nei. Men likevel i erkjennelse av at livet for oss alle, fra krybben til kisten, er et blandet regnskap. Og også når du er syk, så går det an å være nysgjerrig på bright sides. Og det er det jeg skal dele med dere. Fordi jeg har kommet til, som dere ser på huskelappen, at for meg så hadde storviltjegerne i Afrika, de holder jo på med noe de kaller The Big Five. Elefant og løve og noen. Og The Big Five for meg, som har gitt meg et godt nok liv, helt til i dag. Nummer 1 heter verdighet. Og nummer 2, handlingsrom i eget liv eller selvstendighetsmot. Nummer 3, tilhørighet. Nummer 4, mening. Og nummer 5, likevekt. Og så som dere ser av huskelappen, det er derfor jeg er litt besatt av at vi må ha flokk og politikk med i ligningen. For disse personlige verdiene, de hører på en måte hjemme her. Men for at mennesket skal få tilgang på disse personlige verdiene, så må vi ha flokker, et samfunn, som har parallelle politiske verdier. Det er det jeg vil skape nysgjerrighet på i dette foredraget. Hvordan menneskelivet tjener i helse på de personlige verdiene, koblet til tilsvarende politiske verdier. Og verdighet først. Hva er det for noe? Ja, det er enkelt, sier konfirmantene på Røst, som ble intervjuet av presten.
Og det står i kirkebladet for hver øyrøst, som dere sikkert holder. Og så spør presten de tre konfirmantene på røst, forleden mai, hva er viktigst for at du skal ha det godt i livet? Og så svarer disse tre, nesten i kor, litt ulike ord, så svarer disse tre å bli sett og godtatt som meg. Det er en vidunderlig setning. Det er i tre ledd å bli sett, ja takk, enda viktigere å bli godtatt. Og så avgjørende som meg. Og jeg tror at når de sier dette med vekt på som meg, altså hvor gamle er de, 14-15, så er det fordi at de er litt allerede så, jeg tror de er litt redde, for de tror at de aner allerede at det er noen tidsånder i det norske samfunnet som har kommet seg over Vestfjorden ut til Værøy Røst også, som sier at jo takk, du skal bli sett og godtatt, men da skal du være uten feil og flekker. Da skal du være et glansbilde. Du skal høre til disse fordømte vinnerne og enerne som alle maser om. Nei, det er det de lengter etter, det er derfor de sier som meg. Det de lengter etter fremover, det er å få være seg selv, og de vet allerede at jeg er styrke og svakhet. Så jeg tenker verdighet, dere. Det var derfor han ville ha sko også, han i Kalahari. Det er respekt fra omgivelsene, og det er smittsomt, for det gir også selvrespekt. Og den politiske tvilling heter likeverd. Alt vi kan gjøre for å skape et raust samfunn som ser den enkelte og anerkjenner den enkelte som seg med sin kropp, sin helse, sine sykdommer, sin Gud, sin hud, sin seksualitet, sine skikker og seder, så sant de er innenfor Norges lover. Det er lik likeverd. Da skaper og deler vi verdighet. Kanskje helsekilde nummer én i menneskelivet og samfunnslivet, i stedet for å holde på, som vi har en skummel tendens til, å sortere hverandre. Ja, presten på røst. Han som spurte konfirmantene, det var veldig morsomt, fordi han, altså på Værøy, ikke sant, det er to øyer ytterst i havet der, og det har alltid vært sånn at legen og presten og lensmannen har bodd på Værøy, og så har de hatt ut kontordag på røst innimellom, og så kom det altså en underlig fyr, østtysker, jesuit, en veldig høy mann, lærd, men han hadde flyktet fra kommunistregimet der den gangen, og så underlige veier opp gjennom Europa, så havnte han altså som hjelpeprest på røst 10 mil ute i havet. Og folk på røst, de er jo ikke hedninger, men altså de går ikke kirken ned heller, men akkurat i begynnelsen når Werner prest var der første halvåret, så var det alltid fullt om søndagen. Fordi han sa så mye rart. Han holdt på å lære seg norsk. Og det ble litt sånn stand-up-aktig. Så folk kom. Og for eksempel kunne han si en gang, så sa Werner prest, sluttet han gudstjenesten med å si, ja, folkens, kom på sonntag, for da skal vi dope barna. Og en annen gang, og da var jeg der den søndagen, og han var en veldig ordentlig fyr, forberedte seg godt, skikkelig. Og så holdt han preken, og det gikk fint, men så plutselig så
så ble han stående og lete, åpenbart fortvilet etter det rette ordet. Gikk i stå, liksom. Og så plutselig kom det liksom, liksom forklarelsens lys. Endelig han fant ordet, og så sa han ja. Og så hoppet den hellige ånden på jomfru Maria. Dere nummer to, handlingsrom i eget liv. Dere vil kjenne dere igjen, at for å ha det brukbart, så kan vi ikke være i bur. Kan ikke være under overkommando, bestyrt av andre makter, i samliv eller i familien, eller i arbeidsliv, eller i lokal, i landet. Nei. Altså vi må... Et av helsens grunnstoffer er at du har en slags maktmulighet til Frank Sinatra 100 år. Do it my way. Bevege deg mot egne mål. Trenger ikke nå dem, men handlingsrom i eget liv. Eiendomsrett til seg selv. I rimelig grad. Vi må jo innordne oss, jeg skjønner det. Men samtidig så må vi... For å være det de på hver øye røst vil si, vi må få være høvedsmenn, høvedskvinner i eget liv. Viktig helsekilde. Og hvordan går det med den når du er syk? Ja, både og. Altså hvis jeg i hvert fall skal dømme ut fra egen erfaring. Så i den tiden jeg har vært syk og av og til... nær dødens posisjon. Jeg tror det har gjort meg litt mer brutalt meg selv. Litt som pynt og masker faller av, du gir litt mer faen. Og blir litt mer ditt eget grunnstoff. Og det kan være bra på en måte, det kan være anstrengende for andre også. Men samtidig, dette er dobbelt regnskap, fordi innimellom, når du er alvorlig syk, så får du jo også en slags sprekkdannelse i jeget ditt, i identiteten din. Blir usikker på egen kropp, egen bærekraft, egen fremtid. Og det blir ikke bedre når du kommer til kontroll på kreftsenteret Oslo Universitetssykehus. Trekker kølapp nummer 50. Det ble min tur, og jeg går bort til damen bak glassveggen, sier Per Fugli, skal doktor Brenningen, viser køla. Og så kikker hun veldig lenge på skjermen, leter. Og så ser hun på meg og sier, nei, du er ikke her, du. Jo, jeg står jo her, jeg har jo køla. Og så leter hun mer, lenge. Og hun begynner å se litt irritert ut. Og så ser hun på meg på ny, og så sier hun, nei, du er ikke her. Og så heldigvis så fant jeg på et språklig lykketreff, og så sa jeg til henne, hør, jeg vet at mine dager er talt, men dette kom veldig brått på. Så der fikk hun... Ja, nei, men de må få en på tygge av og til. Jeg var i en begravelse forleden, og dere husker, jeg hadde glemt jeg, men altså, den er jo så klok i krystall, den der salmen som begynner sånn, å leve der og elske, og så, kom igjen, nam, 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 ikke sant? Å leve der og elske, det beste de sjel kan nå, eller fikk nå. De sjel, din sjel, ikke det beste, bestefar eller læreren, eller Kristin Clement, eller hvem faen det er vil at vi skal nå. Nei, å leve der elsker det beste de sjel
fikk nå. Det er en mektig appell til selvstendighetsmot. Og Bronnie Ware, fordi dere ble kanskje nysgjerrige, de fem tingene de døende angrer mest på, hva var nummer en? Sitat, jeg skulle hatt mer mot til å være meg selv. Det var nummer en. Nummer tre, tilhørighet, politisk tvilling, samhold. Og det er en veldig fin, ikke sant, for Hamlet, to be or not to be, sier han. Å være eller ikke være er spørsmålet, men så kommer den franske forfatteren Marcel Proust. Så tuller han med Shakespeare, og så sier han, no, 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 the question is not, as for Hamlet, to be or not to be, but to belong or not to belong. Ja. Vi holder med ham, fordi vi vet av eget liv at for å ha det godt nok, det nanosekundet vi er på jorda, det gjelder de aller, aller fleste av oss, det trenger ikke gjelde alle, men de aller, aller fleste av oss må ha noen å være nær, og høre til, og bry oss om, og andre veien. For å gi et eksempel fra egen sykdomstid, hvor vi var nemlig i Bergen, ungene våre og barnebarna bor der. Skulle vi feire en bursdag, og jeg skulle få låne Diego sin seng. Han var vel 7-8 år den gangen. Og så var vi inne på hans rom og la på nytt seng til oss. Under putene hans lå en veldig sånn fin, slik, liten rød stein. Og så sa jeg, så fin stein du har, Diego. Og så sa Diego, det er en beskyttelsestein. Tenk beskyttelsestein. Ja, fordi før så drømte jeg av og til om natten, og det kom ulver. Og så fikk jeg denne beskyttelsesteinen. Og nå drømmer jeg bare godt. Ingen ulver mer. Og så sa jeg, så flott å ha en sånn beskyttelsestein. Så tror jeg han kjempet litt med ulver i sitt indre, for han visste at jeg skulle ha en operasjon 2 uker etterpå. Så gikk det en liten stund, og så sa Diego, du kan få låne den. Men tilhørigheten, den personlige verdien, tilhørighetens politiske tvilling, flokk, konsekvens heter altså samhold. Og vi har vært inne på det da vi hyllet byggingen av velferdsstaten. Et samfunn hvor det styrende prinsipp er vi skal bry oss om hverandre. Skape og dele. Vi vet for absolutt alle så vil det opp gjennom livet være faser hvor vi er avhengige av hverandres godvilje. Og det grunnstoffet, politisk grunnstoffet, heter solidaritet, samhold. Så kommer vi til mening. Det blir veldig alvorlig, så jeg må finne den huskelappen. Fordi vi snakket litt om hvor det kunne gå galt med talegjenkjenningssystemet, dere husker. Men det gikk jo galt før også. Altså da legene drev og dikterte, og det var en sekretær. Og har dere noe tidsblad, Dag? Nei. Nei, altså vi har jo noe som heter Tidsskrift for den norske legeforening. Og det er ikke ofte vi ler høyt når vi leser det. Nei, men for å muntre triste leger så har de av og til en liten komisk spalte. Og den bygger
som regel på såkalt feilskriving i journal. Dere har vært borte i sjangeren. For eksempel, vet ikke om det er riktig å begynne med denne, for den er litt vanskelig å forstå. Pasienten har for det meste kontorarbeid, men han har også en del reisning i virksomheten. Har alle skjønt den? Pasienten er allergisk mot jordbær, reker, kontrastmiddel og flere av barna. Ja, men det går sikkert an. Barnebarn også. Og så er det en litt brutal, det er sikkert Drammen sykehus. Pasientens venstre stortå har nesten løsnet. Personalet får dog ikke dra den av, da det gjør vondt. Hei. Og så er den veldig ekkel, og heldigvis vi er på et trygt sted. Men det står i en journal, avføringen har samme farge som døren i tredje etasje. Ja. Og så er det to som vi må, jeg tror ikke snå, så man kan gjøre noe med disse en gang. Ingen. Hør, pasienten er følelsesløs fra tærne og ned. Og enda verre, da hun besvimte rullet hennes øyne rundt på gulvet. Og den siste fra Valnesfjorden sikkert. Pasienten skal trene i basseng, hvis hun våger seg ned i bassenget, tas opp på ny om en uke. Nå. Sånn er det på Valnesfjorden. Nei, det er mening. Salangen nyheter, går det bra med dere? Ja. Fordi nå, det kan bli vanskelig for dere, for jeg skal prøve å ligne på en manet. Vi får se. Hør. I juni i fjor, så var jeg på Rivieraen en uke helt alene, som playboy. Ja, det er noe å le av. Tror dere ikke jeg kan være playboy? Jo, jeg var i Nis en hel uke alene som playboy. En dag så dro jeg til Monaco, for det er like ved siden av. Og der har de noe som heter det Oseanografiske museum. Stort sjøvanns akvarium. I det Oseanografiske museum, så var det en ganske stor sal. Ja, i hvert fall herfra og bort til teppet. Sånn 3-4 meter brei. I den salen var det ett akvarium, bare ett. 3 meter langt, kan jeg tenke meg. I det akvariet var det en skapning, bare en. Og hun het Aurelia Aurita Punctata. En blå manet. Veldig vakker, gjennomsiktig koboltblå med hvite prikker. Såpass stor. Og hun, dere, tenk dere nå, Aurelia, hun er her. Sammentrekning, skyter fart som en pil. 2 meter, drives tilbake av motstrømmen. Ny kontraksjon, fram som en pil, tilbake til start. Ny sammentrekning, fram, tilbake. Sånn var hennes liv. Er det noen som kjenner seg igjen? Jo, men ikke sant, det var et eksistensielt utfordrende syn. Og jeg satt på en benk og så på henne lenge. Når det ikke var noen vakter der, så spurte jeg henne rett og slett, hva er meningen?
Og jeg tror hun svarte, å være i livet. Og et øyeblikk så tenkte jeg, godt svar, kjente meg litt igjen. Men så, nei, altså det holder ikke. Det er ikke nok. Nei. Kanskje for en manet, men ikke for oss. Altså vi er grådige, vi vil ha mening. Det er ikke nok å være i livet. Vi vil ha grunner til å stå opp om morgenen. Vi vil ha noe å leve for. Det er ikke nok at denne biokjemiske fabrikken inni her går. Nei. Fordi vi er ikke bare kropp. Vi er også ånd. Vi vil ha Gud, eller samliv med natur, eller engasjement i frivillig arbeid og politikk, eller nærhet i de små flokkene, eller arbeid til anlegg i bruk. Vi vil ha mening. Og noen kan synes at det ser litt rart ut, at den politiske tvillingen til mening er mangfold, er det ikke det det står? Men det er ikke så dumt. Fordi det jeg mener med det, det er at i jakten på mening, mine venner, at der er vi den ensomme rytter. Ingen kan skrive det ut på resept. Der er det underlige, gåtefulle enkeltmennesket alene i jakten på mening. Og da må vi prøve å holde oss med et raust mangfold samfunn som gjør at den enkelte får mulighet til å finne mening på sin måte. I stedet for som vi har et skummelt anlegg for å løpe etter hverandre og rope bli som oss. Til slutt, likevekt, politisk tvilling, godt nok samfunnet. Jeg var nemlig i, hva skal dere gjøre nå efter klokken tre? Skal vi gå rundt og være i dialog og se på utstillinger? Åja, så det er ikke sånn på sekunder. Før jeg ble syk våren 2009, så var jeg på en oppdagelsesreise i Afrika i 4 måneder, gjennom 7 land, for å spionere på døden. For jeg hadde begynt på den boken som kom til å hete Døden skal vi danse. Og var nysgjerrig på hvordan mennesker lever med døden i andre kulturer enn vår. Så jeg reiste gjennom 7 land og kom i nærkontakt med kolleger i landsbyer, medisinmenn, helbredere, heksedoktor om dere vil. Ved Victoriasjøen i Uganda så kom jeg gjennom en landsby, stor plakat som fanget oppmerksomheten, litt sånn klosset håndmalt, øverst store bokstaver klinikk, under det fantastiske navnet Professor Good Enough. Er ikke det eventyr? Altså en kollega der, heksedoktor, som har tatt seg firmanavnet Professor Good Enough. Og jeg fikk være med ham en dag, og han var ingen bløffmaker, han praktiserte navnet sitt. Og det kunne høres litt brutalt ut når du kommer fra velferdsstatens snillhet og mildhet, men altså han var det vi kan kalle, han var lege med grenser. Han var stolt av det han kunne, men han var også klar i sine meldinger om at jeg er ikke Gud. Og han kunne si for eksempel til en syk som kom, og han var ferdig med å kaste disse hvite knoklene med magi i og hadde hørt på den syke, så kunne han si, hør min venn, jeg skal prøve så godt jeg kan med mine krefter og hjelpe deg med dette faenskapet. Men dette trøbbelet, denne følgen etter den sykdom eller skade, kan jeg ikke hjelpe deg med. Kanskje ingen
tankestrek andre enn muligens du selv. Og den måten du kan prøve å hjelpe deg med dette på, det er at ikke sløs bort resten av livet på å lengte etter det glansbildet du en gang var, men aldri blir. Du må skifte målestokk. Du må fra nå av inngå samliv med deg selv, hvor i opptatt en del konsekvenser, en del plager, en del funksjonshemninger. Livet kan likevel bli godt nok. Det var hans metode. Så han sa på en måte det samme som, altså gå til alle de gamle, urgamle reseptene på kloden. Gå til Buddha-skriftene. De greske filosofene, 2-3 tusen år siden. Gå til Koranen, klok bok. Bibelen, klok bok. Gå til alle disse gamle veiledningene som guder og profeter og filosofer har gitt oss for at vi skal leve brukbart. Dette nanosekundet vi er på jorda. Det er ett ord som ruller som et ekko gjennom disse reseptene, og det er ordet likevekt. Balanse. Harmoni. Equilibrium. De sier til oss, ikke legg målene for CV eller kropp eller samliv eller hva det er, livsstil, så langt bort at dere aldri når dem. Og løper og løper og løper på melkesyre og får sure og stive liv. I stedet for å lære av professor Goodenough, vær glad i godt nok. Takk for meg. Per, du har påvirket flokken, det kjenner jeg. Det er ikke bare det at du er klok, men du er på en måte så nær og så utrolig ekte. Og jeg tror jeg må takke for dansen. Det var tydeligvis den dansen jeg kom til å få med deg her på denne viset. Så tusen takk med en liten gave fra oss. Ja, tusen takk for dansen. Ja.